Ja, riktig god morgen, mine damer og herrer. Velkommen ombord til SAS og Star Alliance. Det kaptein. Mitt navn Helge Rask. Sitter her foran med kollega Carl Bond. Vi straks klare for å sette kursen I første gang mot Tromsø. Flytet 1 time og 40 minutter I fine flytråd. Før avgang vil kabinen gjennomgå en sikkerhetsdemonstrasjon. Vi ber dere følge nøye med. Vi ønsker en riktig behagelig. Good morning, Lesson up my welcome aboard to SAS and Star Alliance. Captain speaking. We are soon ready for departure. Flight time Tromsø, 1 hour and 40 minutes. Excellent flight conditions. Before the departure, the cabin crew will conduct a safety demonstration. We'd like to pay close attention. We do wish you a pleasant flight. Thank you. Da vi straks klare for start og ber dem å sette mobiltelefonen og annet elektronisk utstyr I flymodus dersom de ønsker å bruke den under flyreisen. Din datamaskin skal være avslått og plassert I håndbagasjen under avgang og landing. Vi ber deg også om å plassere håndbagasjen under stolen foran deg eller I bagasjen. Det sikkerhetsbelte nettopp stolryggen og bordet. Sitter du ved en nødutgang, spør deg se på sikkerheten for kortet som ligger I stolrommet. Og også den informasjonen for om nødutgangene kan åpnes. All håndbagasje ytterligere skal her legges I bagasje. We are now preparing for departure. Select flight mode on your mobile phone and all other electronic devices if you want to use them during the flight. Your laptop must be switched off and placed in your cabin baggage during takeoff and landing. We ask you to place your cabin baggage either on the seat in front of you or in your red compartment. Fasten your seatbelt and raise the seat back at the table. If you are seated at an emergency exit, look at the safety board card in your seat pocket. Please send in information about how to open the emergency exit. We also ask you to place all cabin baggage and outdoor clothes in the overhead compartments. Rundt livet og festen.
så jeg en stykke for Oslo med tid. Og det først når du forlater fly at du blåser opp vesten og drar i stroppen. Du kan justere luften i din redningsvest ved benytte munnstykke. Vestens lampe tennes automatisk i kontakt med damm. Nødutgangene bak, overringene og foran i kabinen håndmarked med exit-skilt. Lys i midtgangen blir disse veien med utsteggmang til hvor din andre nødutgang befinner seg. Du må gjerne bruke elektronisk utstyr så lenge flight mode er aktivert under hele flyvningen. Røyking det ikke til på SAS-flyvningen, og til også selvfølgelig på toalettene. Takk for din oppmerksomhet. Vi ønsker deg en behagelig flyvning. To summarize some of the safety information included in the safety mark card in your seat pocket. Always keep a seatbelt fastened and a seatbelt sign. Let's place it for your nearest one. You are welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. Smoking is not allowed on SAS flights and of course includes the lavatories. We thank you for your attention and we'll wish you a pleasant flight.
mitt navn her derfra, cockpit. Vi skal bare fjerne litt rim fra vingene før vi går I luften. Ta bare et par minutter, President, and we're gonna remove some frost from the wings. Takes only a few minutes. Thank you.
Can we close the chassis for landing?
straks klare til avgang, og vi begynner om å dere spenne på sikkerhetsfeltet. Dere skal stå ned igjen og slå bordet for dere. Det en rundgang, vi sender for departure. Just remind you to fasten your seatbelt, try to sit back to an upright position and fold the table. What?
TOS 100. Minimums. Slow. 50, 40, 30, 20, 10. Yeah.